jeg kom til Bergen, meget oppegående vær. Det regnet ikke engang. Jeg lurer på om det er steike gale alt i Europa. Som du ser i bakgrunnen, en fantastisk banner med bergenhelg.no. Og da kan du kjøpe din showpakke og hele drittet og bo på Radisson Blu hotellet her i Bergen. Da fyller det med show, det fyller med middag, det fyller med frokost, hotellrom, egg og bacon og hele forbannet drittet her. Jeg vil prøve å få inn litt av god kveld, ja. Prøve å få inn lite grann til dette her. Lage noe litt sånn spesielt, så en bergensk fiskesuppe skal innføres ifra oktober av. Når vi begynner å spille, og det skal være Kjell Bygseths bergensk fiskesuppe. Meget oppegående. Så nå skal vi inn, prøve å finne ingrediensene. Vi må kjøpe fisk. Vi må ned på fisketorg og rytte oss i huset til et eller annet styr. Dette blir meget oppegående. Ha god! Det er jo mye som er det her. Jo, hoi. Men er det ingen bra å ha i suppe, da? Fer du noen nede i blenderen? Men jeg synes det var noen jævlige priser de opererer med. Ja, ja, du har ikke noen leftovers. Det er sånn, sånn som du skårer. Perfekt! Se her! Bare brenner, kan tapetisere hele stoven med dette styret der. Dette er sånn her... Ja, det er en slags blandingsrase mellom steinbit og hoggorm. Du ser han er kålhakkende. Nei, det er kval. Er det kval? Du lar meg mye større enn jeg. Fantastisk! Hva ja, faen? Du, jeg skal ha tre makreller. Tre makreller? Ja. Det er jævlig riktig. Fått med meg kjøkkensjefen på Hotel Norge her. Gjervat, for faen. Høres ut som noe som skal opp i supa. Altså, du ser, vi har forskjellige ingredienser her. Drag på seg skikkelig klær, så ikke det begynner å ramle fram, så du kapper tar i det meste her, altså. Det du ser her, altså det første i fiskesuppa, det er bergensk. Altså det er bergensk fiskesuppe, da er det bergensk regnvatten, og det er jaggo faen min nokta her i denne bygda her. Fløyte, det er nokta det viktigste, altså. Det legger seg så spekk rundt buti, men det er jævla godt i ei fiskesuppe. Så da tilfører vi ei, ja, vi har ei til ei vel 2,5 oppi og 3 liter. Vi begynner med fisk i makrell, du ser her, meget oppegående makrell. Og det som er viktig, du ser, fisket skal ikke være lenger enn en skjeid lengde. Da fører du opp i blenderen. Ja. Så er det å åpne opp dette svinret, sånn. Så er det bare å stoppe ned i, et, to, tre, sånn. Så sporene stikker ut, det er ingenting å si. Da bare gir du en liten kladdeil. Det er en 300-400 omdreninger i minutter. Så kommer dette der jævla bra. Akkurat så de faen ikke ved, altså, men det... Nei da, du ser det skummet godt nå. Sånn, du ser du de har fått det akkurat i trynet. Da fer du ut hjernemassa og øynene, og det er liksom det som gjør liksom konsistens i selve suppa. Gulerot, det er jævla viktig. Ter du oppi, knullerot, som jeg sa før i gamle. Lite grann i mer tenger solt i her. Bare slik at du fer... Ta din støtt, bare kjent. Der er det en lugga i. Ja da! Ohohoi, sant! Nå sa de oppe på hjørnet her oppe, stod fire japser og smilte og selgte dette styret. Hva faen det er for noe? Jeg sa, heter de fisk? Dette styret her! Ris, vet du, det er bitter, vet du. Da får du avføring som er der etter. Og så, se her! Det er omtrent så på ferie når han maskinisten kom opp med en ørlite klunk ut på kveld, vet du. Ja, sånn er girolje, vet du. Det var rene jegermeister, han smor inn i kroppen. Sånn, så vil jeg hakke ørlite grann til sånn her koriander. Og da tar du grove gode biter. Er der aume? Og så hvis der ligger aume og bløding i her, så får du liksom kjøttfyll da med. Og det er ingenting å si. Alle sier, vask grønnsaken, ja, vask her og det. De vasker ikke steikestøv før, de bare åtte, koser seg. Låg halvdøde fra morgen til kveld, men det var like god i magen. Det er ingen problem til å styre det. Reker er like god med skala og haud og hele forbannet i strittet. Det er i skale smaket ligger, sånn sa man. Altså, det er i skale. Så disse her, må du bare ha rett ned i. Med alt ihop. Det er noe såpass det tenger disse her som skal etter til styr. Inn en liten til, sånn. Og løyve noen da, så du kan kose deg med i kveld, med kjæren, ja. Why are you speak English? Jeg blir svak på engelsk, jeg også. Maybe
Maybe tunikt. Nei, mye faen. Det du bruker ofte til porri, det from the purr. You use this white is the best, and the best color. Color, farge. Så tar du her, sånn, så sparer du din, så kan du bruke den til flokepiske eller kvart, sånn. Så ser du, bare, står ikke steik i støvene, det bare surmul, altså. Sånn. Og så lite grande sitron, bare så du får like så lite, sånn. Sånn. And then you have to kjøre ihop litt, faen. Perfekt! Kjøp! Dette styret her skraper med farger regnet for minst 3 ganger i året. Fulle propelle og hele drittet med dette svineriet her. Og dette mener du skal opp i suppa. Muscles. Lots of muscles. No problem. Og så kan vi ta lite grann mer purre. Nå har vi basis pluss lite grann til. Det nå vi må få inn litt mer av det bergenske. Altså, du må få inn litt mer bergensk kulturgreier. Det bergensk fiskesuppe, dette her. Det ikke noe annet svineri. Lite grann kaffe, bare for å få... Det er ikke rart det krulles i håret på en frile fyr. Kjenn dette. Bare. Og det er ikke mye som skal ned i. Det er bare lite grann sånn. Krysamp i munnen. Nei, faen. Ingen som ser. Men, nå tror jeg vi kan kjøre i gang igjen. You think this is very good? Yep. I helvete. Så forbanna båsene, altså. Så skal for... Men se her nå. Det er lite grann det bergenske i dette styret her med det. Nå begynner dette her å gå seg ørlite til her. Du ser vi har fått virkelig pip. Det eneste som mangler nå, det er litt sånn som Espelid sa en gang, det er altså... Altså, for å være jævla presis... Så her har du dusken av Espelid, du bare river haudet av nå. Ser han? Rett i gryta. Og da har du liksom fått fargekombinasjoner. Nice color. Det er bare å kutte agurk fort og tro du er kokk. Altså, det må du ha for spennende klart før vi har. Ready for a taste? Good. Two little fish. Two little fish? Forbanna det styr! Two little fish inneholder de tre jævlige makrela her! Det store øye og hele forbanna det drittig! Nå skal du faen hakke meg for å kjøpe fisk! Sånn, nå er vi bare ute på dette her fantastiske akvariumet dere her. Dette her var litt sånn forskjellig som pingvinene ikke ville ha. Så du får ikke denne her ned i. Hva med han her da? Horace, deg! Ja! Det der er meget oppegående, det. Hallo! Ja, du, Ivar, nå steiker nødde på dasser, jeg er helt øyelagde til Maje. Og nå er det selvfølgelig tomt her. Ingenting å torke med meg, så du er nødde å gi meg noe papir her. Er ikke han nok? Faen altså, er ikke han? Det er skikkelig sant. Ja, send meg denne på seg der. Kan vi se. Ja, og så er du nødde bare å ta den her, altså. Det er ikke noe annet rundt. Her, ja. Bare ta hva med. Få alt på døra, så jeg får torka meg her. Få hjelp! Perfekt. Ja.